synes du burning kult? Hvem favorittbilen din da? Fredrik i Burning 3. Vi kan ikke røpe noen greier der, men det hele starter jo på Trollstigen, kan vi jo egentlig si. Og om ikke det var episk å kjøre på Nordkapp, så hadde vel du og jeg og en Porsche en ganske grei tur opp Trollstigen. Fredrik Åsberg her. Vi på Oslo Motorshow. Vi har akkurat diskutert Burning. Det kommer til å bli en sinnssyk rom film. Og nå kommer gutta fra Top Gear. Vi halvveis i innspilling av Top Gear Norge. Vi fortsatt i livet. Hatt sinnssykt mye moro. Det gøy. Det gøy. Så long, suckers! Hei! Det var gøy, da. Take it to the top, top, got the damn top drop. Two color flip flop, and the red lollipop. Oslo Motorshow.